Nå skal vi vise menyen for infotainment. Velger knappen der, inn i menyen. Trykker på symbolet der, og da nå kommer vi nå inn i radioen. Vi velger her kilde, så vi har AUX 1, AUX 2, blåtann. Vi kan ha noe på et USB-stikk eller radio. Så her har vi på en måte lista. Vi har en mute-funksjon. Så har vi en knapp her med innstillinger. Her kan vi for eksempel velge favoritt radiostasjon på 6 ulike kanaler. Så trykker på kanalen og legger den til det tallet vi vil ha. Her har vi justering av lydbildet. Her velger vi hvem land vi er i, for å få inn ulike DAB eller FM-signaler. Og vi kan også resette infotainment-systemet tilbake til fabrikkinnstilling. Så går vi tilbake. Nå skal vi koble til telefonen via blåtann. Jeg trykker på knappen for menyer. Velger telefon. Her er det ingen telefon som er oppkoblet, så trykk på blåtann. Slår på, går inn på telefon, sjekker at blåtann er på. Trykker her søk. Nå søker traktoren etter mulige blåtann-enheter. Velger enheten jeg vil koble til. OK. Aksepterer på telefon og på terminalen. Og vi har nå koblet til telefon. Det vi ikke har fått med er kontaktene. Da er det noen ganger vi må inn på telefon, info på blåtann-enheten og aktivere synkronisering av kontakter. Nå er kontaktene synkronisert. Helt nederst i menyen så kan vi justere støydempinga på mikrofonene som er til handsfree. Og det gjør vi da mens vi kobler opp og har noen på handsfree-systemet. Da er vi inne i telefonmenyen igjen, og da ser vi her kontaktlista. Den øverste knappen, der kan vi endre visninga om vi vil ha den i listeform, større bokstaver eller i symboler. Vi har favoritter. Vi kan ta og legge på en telefonsamtale. Og her sånn kan vi da taste et nummer som vi vil ringe ut. Dreietrykkbryteren for infotainment. Der har vi mute når vi trykker ned. Vi justerer volum ved å vri. Og vi skifter kanal eller spor ved å ta den til høyre og venstre.